Tre afrikanske land på seks dager. Første stopp var Nairobi i Kenya for Erik Selle og Jostein Skjevik fra The Africa Israel Initiative og menigheten Fellesskapet. Mediene meldte om opptøyer og voldeligheter i Kenya i påvente av høyesterettsavgjørelsen om presidentvalgets legitimitet. Men gatene var fulle av folk og trafikken gikk som normalt. Det vil si sakte. Vi stoppet først ved hovedkontoret for Africa Israel Initiative, der vi samlet lederskapet for den kenyanske avdelingen. Deretter dro vi til den israelske ambassaden for å presentere dem og vårt arbeid for den nye ambassadøren. Nye planer ble lagt, der vi fortsatt skal arbeide tett med ambassaden i Nairobi. Mens Erik Selle samlet lederskapet i organisasjonen til planleggingsmøter, var jeg med på et Israel-seminar, der blant annet holocaust var et av temaene med forelesninger av Josef Krüger fra USA. Fra Nairobi gikk turen videre til Kampala, hovedstaden i Uganda. Her var trafikken enda verre. Så Erik Selle så seg nødt til å ta en Boda Boda, en motorsykkel, til parlamentet denne morgenen. Motorsyklene kalles Boda Boda fordi det tidligere var det eneste transportmiddelet som kunne ta seg frem fra border til border, fra grense til grense. Jeg kom etter hvert i en drosje til landets parlament, der vi deltok i en bønnefrokost sammen med titalls parlamentrepresentanter og en minister. Vår internasjonale leder Israel Seka Matte organiserte møtene for oss i Kampala. Vi diskuterte og tilbød vår hjelp til å videreføre arbeidet på parlament og bilateralt nivå. Deretter fortsatte vi direkte til Ugandas visepresident Edward Sekandi, der selvfølgelig Israel igjen var samtaleemne. Relasjonsbygging er viktig i dette arbeidet, og vi fikk nye kontakter knyttet til landets ledelse. Det er ikke mangel på regn i Uganda. I hvert fall ikke i regntiden. På vei til provinsen Mubende fikk vi oppleve både utfordringene og velsignelsene vannet fører med seg. Two options, to the right and straight. De lokale veiene ble såpeglatte, og vi måtte la bilen vi hadde lånt stå igjen og ta beina fatt opp til skolen vi skulle besøke. Hello. Lite er igjen av den gamle skolen, og Africa Dream Academy, som den nå heter, har mange forbedringer å by på. Gulv er støpt, og vindusrammene er på vei opp. Skolen bygges også når undervisningen foregår, i takt med at pengene kommer inn til de ulike prosjektene.
De fleste hadde gått hjem for dagen da vi kom på besøk. Men barna kjente oss igjen, og de uttrykte stor glede over å se oss igjen. Sakte, men sikkert kommer flere bygninger opp. Og i ett av dem møter vi den nye rektoren. Skolen ligger på en høyde, og brønnboring mislyktes dessverre. Men løsningen på vannproblemet er enkel. I stedet for å hente det opp, samles det som kommer ned. En underjordisk tank med plass til 35 000 liter er på plass. I klasserommene skal det installeres vannfilter som renser vannet som skal brukes til drikkevann. And this is what they call the ventilated input pitch latrine. En ny type latrinesystem er under oppføring, slik at de sanitære forholdene også blir tatt vare på. Enkeltpersoner og venner fra flere plasser hjelper til med å finansiere dette. Menigheten Fellesskapet har bidratt i mange år. Den daglige driften er likevel det som holder skolen oppe. Lønninger til lærerne, mat og materiell til barna. På vei tilbake til byen blir vi minnet på at det er mange ting som skal til for å bygge et samfunn og et land. Let me have this video. Certified! You are a certified Django driver! Siste land i Øst-Afrika på reisen ble Rwanda. Her ble en ny nasjonal direktør innsatt, bishop Steven Safari. Rwanda deler mange erfaringer og likhetspunkter med den jødiske staten Israel. Den nye lederen i Afrika-Israel Initiative er klar for å bygge relasjonene videre mellom de to landene. Rwanda er et foregangsland på mange områder, og har bygget opp landet etter borgerkrigen på en toneangivende måte. Her deltar alle i regelmessig samfunnsarbeid, fra presidenten og parlamentsmedlemmene til vanlige folk. Med spade og kost har de forvandlet landet. Til og med grusveiene i byen er rene og innbydende. Under vårt besøk fikk vi også være med og be og velsigne et brudepar, og selvfølgelig dele Guds ord. Vi opplevde som vanlig å få være med å bygge, dele og oppmuntre. Selv fikk vi lære mye og ta med oss erfaringer og løsninger vi har bruk for i vår vestlige del av verden.